Det kan bli forbudt med reklame for godsaker som is og brus og sjokolade og syltetøy, hvis reklamen er rettet mot barn og unge under 18 år. I august vedtok stortingsflertallet at regjeringen skal forskriftsfeste et forbud mot markedsføring av usunn mat og drikke rettet mot barn og unge, og nå er forslaget ute på høring. Men Bård Ludvig Thorheim, du sitter på Stortinget for Høyre, og dere sa til E24 i forrige uke at dette forslaget er dustete. Hvorfor er det dustete? Jo, fordi at intensjonen er vi helt enige i, at vi må få produkter med mindre sukker og koffein i, også for barn. Men da er det mye viktigere at vi gjør de tingene som fungerer, som vi blant annet har gjort i regjering, som er å få en avtale med matvarebransjen om hva det skal inneholde, at vi kan stole på merkelappen, alle de tingene der. Men et forbud nå opp til 18 år, det vil jo gjøre at det blir veldig vanskelig å håndheve det her, for her har vi altså ungdommer, unge voksne, som er på alle arenaer. Og hvordan i verden skal man da hindre at de skal få reklame som er rettet mot dem? De er på internasjonale plattformer, de er på sosiale medier, på nettet. Så det her tror vi bare blir mye byråkrati og symbolpolitikk, uten at det gir den virkningen som man egentlig ønsker. Truls Aasvik, du er helsepolitisk statsperson for Arbeiderpartiet. Hva er det dere vil oppnå her egentlig? Nei, det vi oppnår er at folk og barn og unge får tatt sunne valg. Vi må gjerne bruke et ord som en dustete. Jeg synes jo det er, på Stortinget hadde vi sagt at det var et lite parlamentarisk uttrykk, men hvis det er dustete å sørge for at barn og unge får et bedre kosthold, det er forskning som viser, solid forskning som viser at reklame for usunn mat til barn og unge øker bruken og kostholdet av barn og unge. Hvis det er dustet å beskytte barn og unge mot usunn reklame, hvis det er dustet å sikre like konkurransevilkår mellom de som, for det her er poenget, når Thorheim viser til MFU, altså Matvarens faglige utvalg, så har de ingen mulighet til å ilegge noen som helst reaksjoner. Så de som er snille og følger det, De følger det naturlig nok, men det er ingen mulighet til å stoppe de useriøse aktørene. Og det synes jeg er ganske rart at et næringsparti som Høyre mener at det skal være helt Texas når det kommer til reklame. De som er seriøse skal måtte forholde seg til det. De som er useriøse skal bare ture på, og det synes jeg er feil. Ja, jeg vet ikke om alle forstod det resonanget, fordi at kritikken var ikke kommet enda, men du kan jo ta det, for hva tror du kan være negativt? Altså, hvordan kan det, en ting er jo at du tror det fungerer eller ikke, men hvordan kan det være negativt, mener du? Jo, for det her er også et ideologisk spørsmål. Det her er Arbeiderpartiet tyr om en gang til forbud og påbud og reguleringer, og det skal håndheves. Det betyr at vi får økt offentlig byråkrati, og det her er bare ett eksempel. Det er jo også et normprisråd som skal regne på lakseprisen, og masse sånne her råd og tilsyn som opprettes, og summen av det her betyr økte offentlige utgifter som ikke gir oss forbrukerne noe bedre, og det betyr, det er grunnen til at vi kan gi et større skattelette. Ja, men mener du da at det skal være, at det er greit, og det skal være lov å rette reklame for usunn godteri og så videre inn mot barn? De eneste du får tatt på det her, det er de kjente, kjære norske, sånn som Lerum, som reklamerer for saft og syltetøy, og jeg synes det er helt fint at de... Hvorfor er det bare det? Hvorfor kan du ikke ta cola også og gå etter den? Nei, for at cola blir jo ikke tatt av det her. Det her er jo typisk regjeringen. De har ikke... Altså, de annonserer jo på internasjonale plattformer, så de blir jo barn utsatt for uansett. Så det viser jo bare, cola blir nettopp ikke tatt. Det er de kjente norske som da selvfølgelig kommer til å følge et sånt forbud. Men jeg ser jo ingen grunn til at vi skal gjøre det vanskelig for dem, mens type cola de kan kjøre på. Og Arbeiderpartiet og regjeringen har ingen kontroll over hvilke reklamer man får på hele internett. Og i så fall blir det tilsyn som skal overvåke veldig mye. Hvorfor skal man gi næringslivet i Norge en sånn ulempe? Det er ikke noe ulempe, mener vi, og det her er etterspørt av Kreftforeningen, Redd Barna, Forbrukerrådet. I denne artikkelen som du henviser det, så det går også Val Sjokolade, som er fra mitt hjemdistrikt, Sandefjord, har ikke noe problemer med det her. Så det her er, noen prøver å gjøre det her ekstremt mye mer ekstremt enn det det er. Det her er for at vi skal sørge for at barna våre ikke utsetter oss for reklame, som vi har gode eksempler på i Norge. Det er godteri, der leketøysforretninger pusher energidrikk. Sånn vil vi ikke ha det. Vi har nettbaserte godteributikker i Norge, som er lokalisert i Norge, som treffer 100 000 av barn på TikTok hver eneste dag.
sånn skal vi ikke ha det. Og ja, nei, vi kan alltid si det der, at ja, nei, men de kan få det fra et annet sted. Sånn kan vi også si om gambling, spill på nett, vi kan si det om tobakk, vi kan si det om alt, men det er vårt ansvar å sørge for norske unger, og vi må gjøre det vi kan, og det er mulig i den grad vi ser at det ikke fungerer, å regulere det. Vi har klart det på pengespill i den grad, men da må vi ha et tilsyn som kan se hvor det er, og vi må stramme til enda hardere. Ja, fordi om det finnes noen smutthull, men man ikke kan regulere alt, betyr at man ikke skal regulere noen ting? Det her er snakk om opp til 18 år, altså 16-17-åringer, det er unge voksne, og de vet veldig godt at det er ikke sunt å spise to iser hver dag, men de har ikke noe jeg mener at det er ikke problematisk at de ser en reklame. Ja, men de 9-åringene eller 7-åringene som er kjempelett å påvirke det? Ja, men det er et forbud opp til 13 år, og det støtter vi, men vi ser også at det er vanskelig å håndheve. Mm. Altså, du kan ta med guttungen på en fotballkamp, og så kan det hende at det er reklame der som egentlig er forbudt. Men hva er det man regner som usunt og sunt i disse dager da? Det er det jo laget en veldig tydelig liste på. Den lista som vi legger til grunn her er den samme lista som dette utvalget allerede bruker. Så det er forskjellen på det som er i dag og det som vi foreslår, er at vi øker fra 13 til 18 år. Det er helt riktig, og det mener vi er fornuftig. Og at den får en reaksjonsmulighet, for det er det som er greia, at det forbudet som Torheim prater om, det er ikke et reelt forbud. Det er en ønsketenkning at vi håper at det skal være sånn, og så viser statistikken at det ikke funker godt. Men hvordan skal man skille på reklame rettet mot en 17-åring og en 19-åring da? Nei, men det her skal vi da ha et tilsyn for å lage, og det her er akkurat det samme som hvordan vi skal ikke lage et tilsyn, vi skal bruke helsedirektoratet. Det er det akkurat som vi diskuterer alkoholreklam for eksempel, hva er lov og hva er ikke lov. Det er alltid mulig å problematisere alle disse tingene, og det er jo derfor vi også har på høring, det er hele poenget med høringsinstituttet. Hvis Lerum for eksempel, for det er lov å sponse, det er lov å selge is, det er lov å selge produkter, det er et markedsføringsforbud, ikke produktforbud. Og hvis vi ser at det er helt åpenbare ting vi er nødt til å endre, så er det derfor vi har høring, og den høringen pågår nå. Valsvik, la oss gjøre det som fungerer. Det er også å sette krav til matbransjen på hva som skal være av sukkerinnhold. Det vet vi fungerer. Det betyr hva du får i butikken. Og Lerum har sagt veldig tydelig at de må vurdere om de kan da støtte lokale idrettsforeninger. Og du snakker selv om tilsyn eller utvide helsetilsynet. Dette skaper bare mer og mer byråkrati. Det er Arbeiderpartiets politikk fra 70-tallet som reintroduseres, type superråd, og det trenger vi ikke i dag. Men det jeg synes det er rart, for det første så masas det også fra Høyre at vi er nødt til å gjøre mye mer på forebygging. Jeg håper ikke Høyre tror at forebygging også innenfor helse er gratis. Det er punkt 1. Punkt 2, jeg skjønner at Høyre sender en næringspolitiker her. Det her passer inn i Høyre sin spinndoktor om at Arbeiderpartiet er næringsfientlig. Det får Høyre holde på med, men det å offre barna sine helse på det altere, det synes jeg rett og slett er ufint fra Høyre, men det får stå for de sin regning. Ja, dere snakker jo veldig pent om forebygging ellers, Torheim. Ja, men det snakker om å gjøre det som fungerer mest, og det er at du kan gå i butikken, du kan se på merkelappen, det at du har et ansvar også i familien, blant de unge. Det her snakker om 16-17-åringer, jeg mener at de vet veldig godt hva som er sunt og usunt, og de får den informasjonen fra steder som hverken Arbeiderpartiet eller vi kontrollerer. Det er forskjellige helsepodder og Joe Rogan podcast og det ene med det andre. De har ganske god oversikt over hva som er sunt og usunt, men det at vi kan sørge for at det er produkter i butikken som er sunn, at de kan ta sunne valg, at de kan stole på det som står der, det hjelper. Ok, helt til slutt. Helt til slutt. Det her er typisk Høyre, for det at de som har tilgang på informasjon, de som kommer fra ressurssterke hjem, ja, da kan det være. Men det er også ganske så klar forskning at sosial ulikhet i helse er særlig innenfor det her. Det er de som da har lavest sosioøkonomisk status som ofte tyr til de usunne valgene. Og når vi vet sånt nå, så mener jeg rett og slett at de ikke er røddig og ikke gjør noe med det. Det får bli siste ord i denne runden. Takk skal dere ha begge to. Bård Ludvig Torheim som sitter på Stortinget for Høyre og Truls Vassvik som sitter på Stortinget for Arbeiderpartiet.